Som du kan se i de vedlagte dokumentene er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens I en ny forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland I morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå I dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun yngre enn hun tror hun og hun bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som der. De har mer tungtvann I kaien. Jeg må ødelegge det før båtene kaster loss mot Tyskland. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Det finnes ingen motstandsbevegelse, mamma. Det bare meg. Sein. Er hat mich aufgeweckt und gefragt, ob ich was gehört habe. Was bewegt? Ich musste ihm sagen, was wartet ihr noch? Was? Achtet darauf, dass ihr nicht von hier gehalten! Dokumentene nevnte noe om under bakken. Den metalldøren. Det her. Jeg må ødelegge alt. Stop!
Der kaien. Tønne der. Genauso gut aufgeben.
da jemand? Versteckt sich wie Feiglinge und das sind sie auch. Da war was, ich bin ganz sicher. Vielleicht war es ja doch woanders. Da ist doch jemand, oder? Volle Deckung! Und wann ist kalt, Tyska? Du vet, kan du prøve å lage mer da? Monsteret? Det et våpen. Mamma. Ja, monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russerne lager det før oss? Eller britene? Dette en makt vi ikke kan kontrollere oss. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! De sind hier! Thank you.
slippe unna. Jeg er så stolt av deg, Solveig.